Det blir bra skiføre. Det blir kaldt. Jeg tror ned mot minus 20 på start. Så på feste så anbefaler jeg at de røbber opp skia. Varmer inn en blå grunnvoksebånd. Og så legger jeg på en blå voks VR40. Og da må du legge på noe av laget for å feste i forhold til skispennet ditt, men det er ganske enkelt før. Hvilken type glider vil du anbefale til alle som skal gå? Det kommer litt an på hva helt på sa, hvor hardt du satser. For de som tenker fluorfritt eller enkelt, så anbefaler du en CO5 som er ganske hard glider, for det er kaldt og trå snø og skarpe snøkrystaller. For de som skal gå fort, så anbefaler du en HF5. Det er en fluorholdig voks i bånd, og så anbefaler vi et FC66 fluorpuller på toppen. Hvor lenge tester dere for å gi best mulig anbefalinger? Vi har testet litt hver dag hele uka gjennom løypa. Vi testet også faktisk litt før helgen med Ingal og med ungdomspirken. Men det er klart, det føret har ikke endret seg så mye, så det er ganske enkle forhold å teste på nå. Men vi har testet glidervalg og pullervalg har vi testet i dag for å sjekke at det står seg i forhold til det som vi har testet før. Har dere testet ulike anbefalinger i forskjellige partier av løypa? Det har vi gjort. Vi har testet på Sjursjøen, vi har testet ved Dambua, vi har testet på Skramstadsetra, vi har testet på Midtfjellet, så vi har testet alle plasser til løypa. Hvor mange festesmøringer tester dere i et renn som Birken? Det kan jeg si at nå så tester vi de som er på kalde siden da, ifra fiolett, voks og kaldere. Så har du fiolett, du har blå, du har den lysere blå som er litt kaldere, og du har også grønn voks. Så vi tipper at jeg tester like 8-10 voksere på det føret som er nå. Klart det, har du det mildere så har jeg tatt med andre flere. Men nå er det såpass kaldt så vi må bare teste de som er i området der temperaturen er. Takk for intervjuet.